det Rio som er neste før spørsmålsrunden. Vær så god, Rio. Fire minutter. Tusen takk. Vi står på trappene til vår tids viktigste sosialpolitiske reform, rusreformen, der Stortinget har bedt om at regjeringen skal gå fra justis til helse. Norsk straffegjennomføring skal også være rehabiliterende, og samtidig som vi går fra justis til helse på en liten del av feltet, så må det mer helse inn i justis. For etter rusreformen så vil ikke lenger bruk- og besittelsesaker straffeforfølges, men det vil fortsatt være mange straffesaker der narkotikaovertredelser er involvert. I 2016 så utgjorde disse en fjerdedel av alle sakene. Så mange som 45% av innsatte har behandlingsbehov for sin rusavhengighet. Personer som dømt for narkotikaovertredelser har høyere tilbakefallsfare sammenlignet med andre kategorier av straffedømte, og overdosedødsfall den vanligste dødsårsaken med 85% av tilfellene første uka etter løslatelse. Så det alvorlige ting vi diskuterer her da. Mellom 2007 og 2012 så ble det etablert 13 rusmestringsenheter, i tillegg så har det blitt etablert 3 nye stifinnerenheter i forbindelse med opptrappingsplanen på rusfeltet. Mens det var 447 søkere til disse plassene i 2018, så fikk 227 av disse plass. Tar vi utgangspunkt i det tallet jeg nettopp nevnte, at 45% av de innsatte i norske fengsler har behandlingstrengende rusproblemer, så vil ca. 1600 fanger til enhver tid være i rusmestringsenhetens målgruppe. Og da skjønner vi at kapasiteten på disse få plassene betyr at de innsattes rusproblemer løses i svært liten grad gjennom dagens rusmestringsenheter og stifinnerenheter. Og vi har ikke konkretisert det sånn, forespørsel om hvor mange rusmestringsenheter vi mener at det burde etableres, men vi kan godt støtte aktivt så at vi i alle fall begynner med 5. Det har vært en betydelig nedgang i antall personer som soner i institusjon etter straffegjennomføringslovens paragraf 12, og blant annet så skyldes jo dette her en overgang til mer bruk av narkotikaprogrammet domstolskontroll. Og samtidig, ND har da et sammenlignbart resultat som gjennomsnittlig, altså annen type rusbehandling, og har noen positive effekter på integrering av tjenester. Men det en utfordring som vi ser, at man gjør en sånn vurdering av egnethet for ND. Det en omfattende prosess som da selekterer personer som har gode forutsetninger for å lykkes med endring og for å oppnå et funksjonsnivå som gjør tilbakeføring til samfunnet mulig. Så oppsummert så mener vi at behandlingstilbudet til straffedømte rusavhengige så underprioritert at vi anser det som et menneskerettsproblem for en ikke ubetydelig stor gruppe som ikke har tilstrekkelige forutsetninger for å oppnå god fysisk og psykisk helse. Så nå som regjeringen ønsker å gjennomføre en rusreform som vil være et viktig skritt i retningen av en mer sosial ruspolitikk der sårbare mennesker systematisk forskjellsbehandles og begrenses i samfunnsdeltagelsen, så ber vi justiskomiteen prioritere helsesituasjonen til personer med rus- og psykisk helseutfordringer som ikke får det rehabiliterende tilbudet de skal ha, og som vi mener at de må ha rett på å få i norsk kriminalomsorg. Takk for oppmerksomheten.